Jeg heter Hege Ramsøy Halle. Jeg jobber som fagkoordinator for regionalt fagmiljø for autisme, ADHD, Tourette syndrom og narkolepsi. Dette er en statlig satsning på kompetansebygging og tjenesteutvikling for personer, barn, ungdom og voksne som har disse diagnosene. Helse Midt-Norge har gitt RKBU oppdraget med å følge opp det regionale fagmiljøet, og hovedmålet er å heve kvaliteten på tjenestene som tilbys. I Helse Midt-Norge så har vi lokale NP-team, neuropsykiatriske team, som skal ha spesialistkompetanse og spesielt ansvar for de her diagnosegruppene. NP-teamene er lokale, de er knyttet til hvert helseforetak, er sammensatt av personer fra habilitering og fra psykiatri, og i de lokale helseforetakene så er det sånne NP-team, neuropsykiatriske team, for barn og for voksne. Når Helse Midt-Norge nå har valgt å gi dette oppdraget med det regionale fagmiljøet vi har til RKBU, så legger de vekt på at den kompetansen som finnes her i RKBU er viktig. Både for å videreutvikle de neuropsykiatriske teamene, de lokale neuropsykiatriske teamene, og for å heve kompetansen rundt de her diagnosegruppene i vår region. Fordi RKBU har jo allerede mye kompetanse innenfor det feltet her, og Helse Midt-Norge tenker at her så kan man da bidra til å styrke og utvikle forskning, fagutvikling og kompetansebygging. Selvfølgelig i tett samarbeid med brukerorganisasjonene og de fagmiljøene som allerede finnes. Vi skal også tilby kompetansehevende tiltak til ansatte i både kommunene og spesialisthelsetjenester. Og vi skal jobbe med å gi bistand til forskning og fagutvikling. Og initiere forskning der hvor det er kunnskapshull. Alt dette ut fra hovedmålet for det regionale fagmiljøet, som da er å bidra til å øke kvaliteten på tjenestene til de som har de her diagnosene, altså barn, unge og voksne med ADHD, autisme, Tourette syndrom og narkolepsi. Dette er veldig viktig og spennende arbeid, og nå i oppstarten så vil jeg og RKBU bruke tid på å få oversikt over fagfeltet, evaluere det arbeidet som har vært gjort tidligere, og lage gode og langsiktige planer for oppfølging av det regionale fagmiljøet vi har.